I første runde av showet her så utfordret Ruslan Garmstøylen til en kamp. Og ikke bare det. Han utfordret ham til en kamp hvor taperen mister håret. Men vi har enda ikke fått noe svar fra Garm. Kanskje fordi han har en kamp å tenke på i kveld. Hvor er han nå? Det siste året har Garmstøylen prøvd å rekruttere Heresh Kurdi til uten å lykkes. Heresh har stått imot. Han har stått imot så hardt at han på Powerslam ble satt ut med en skade. Dette gjorde han litt grann sinna. For de som har fulgt med på våre hjemmesider eller på Facebook, så så vi en video av Heresh som gjorde noe som er litt fy-fy, må man si. Han oppsøkte Garmstøylen utenfor et show og ga han deng. I kveld skal han få gjøre det i ringen. Så, mine damer og herrer, ta imot den kurdiske krigsmaskinen, Heresh Kurdi! از من روبه، از کیفیم، از من دوزیم از گمه رو بحیه سرچیه یه جودی لیمانم روژه تبدیلم، نموزم کابه حسن کارم از زردشتم، زر حدیدم، از پیر سلطانم نبیه سمیرم، کچم مدم، از دیروتم، از گلم، از آخرم از کردستانم Definisjonen på ondskap. Han er Garmstøylen. Yeah!
5 minutter, 5 minutter. Kurdiske krigsmaskin! Heres Kurdistan!
а за ваши лимонзу, ты же украду, а за мруды, а скифы, а за музыку, что мы рубаги, а за чья и чуди лиманы, рожи за тином на розу, кава, а за то, что за хатином, а с пистолетом, на весу мира, качем медным, а с